heter Cassandra, og den boka som jeg har valgt ut at en av mine favorittbøker, det er en bok som heter En gatekatt ved navn Bob. Og den er skreven av James Bowen, og det er også han som boka handler om da. Og det er flere bøker i denne serien, men den første heter altså det. Og det er en helt ekte historie fra England om en mann som er hjemløs rusmisbruker. Men så finner jeg en katt som også er hjemløs, og de knytter et veldig tett bånd til hverandre. Og man får følge historien om disse to da, og veien til at denne mannen blir rusfri, og også det vennskap man får med katter da, etter hvert. Så det er en bok som er veldig hjertevarm, og det går veldig fint til slutt. Og ja, jeg liker den veldig godt. Og først og fremst fordi jeg er veldig glad i katter, men også fordi at det er veldig interessant å få et innblikk i historier som er sann da. Så anbefales på det sterkeste. Liten fun fact. I tillegg til at man kan lese denne serien med tre bøker, så finnes det også en tegneserieversjon som er påberegnet til mindre barn da, sånn at de også kan få se litt på noe av denne historien da, om katter. I tillegg så er denne boka filmatisert. Nå skal jeg oppfordre dere til å lese, og jeg håper dere vil låne disse bøkene på Fauske bibliotek. Men det er jo ekstra artig å kunne se en film etterpå hvis man har lest bøkene, så det kan jeg også anbefale. Mm.